Kai-Erik Steen, han på skjema, han klar for å sette I gang, men det det åpenbart ikke på de andre arenaene før nå. Og da det bare å spille på. Får vi se hva slags match vi får her. For Rosenborg sin del så handler det om å avslutte sesongen med verdighet. Og Vikings sin del så det Europas spill, og det sølvtøy medalje som gjelder. Satt seg I en god posisjon igjen I hvert fall. Jeg avhengig av at Vålerenga leverer mot Tromsø. Hvis Viking slår Rosenborg her I dag, så vil det bli første eliteseriesesong. Da siden den ble opprettet med en enkel toppdivisjon siden 1963. Se fire lag som når 60 eller flere poeng. Så det sier noe om nivået der oppe. Det har vært jevnt, og så tråkkes det knallhardt til fra start her. Leo Kornik med nedsagging. Får tidlig gult kort her også. Tar svakeste sesong I Rosenborg siden 1977. Hvis de ikke får til noe her. Og det Viking som går best I gang. God redning det av Tangvik. Ser vi situasjonen. Det gode bevegelser og så et helt strålende gjennomspill. Godt gjennomspill mot Leo Kornik. Slår den inn på en touch, og det et godt innlegg. Jayden Nelson får forsøket blokkert. Hvis Viking skulle score, her vi Jayden Nelson mot Leo Kornik. Så ettertrykk, Andersson. Auklund gjør en god jobb. Kornik legger nede. Olav Skarsheim på tvers, og der! Ser ut som en sikker scoring. Det blåst. Det lander Leo over seg. Da spiller de på her. Thorvaldsson. Og det blåst. Ballen I nettet. Han spilte ikke forrige match. Da spilte han gutter 19 cupfinale for Rosenborg mot Godse. Benro rir av stormen. Det blåst der. Det Benro som får gult. Ja, det en stempling på Mikkel Seid. Så jeg setter ned foten der mot ankelen. Nypan. God jobb der av Urbansic og Slatko Tripic. Og der
Første omgang over Rosenborg. De leder til pausa her. Der er jo så blir han jo maltraktert der i duellen, så ja. Så vi vil ha frispark der, men sånn er det. Vi får ha en god omgang. Ja, skulle hatt frispark, mente Morten Jensen. Ikke nødvendigvis uenig i det, men scoringen den ble stående, og Rosenborg leder 1-0, og jeg enig også med målen. De gjorde en positiv omgang. Rauklen har blitt værende han, og her kommer skuddet. Rosenborg som har satt inn Håkon Røsten, som stopper kontre 4 mot 3. Isak Thorvaldsson, han har gjort ett mål i dag. Jane Nelson overtar. Og Jane Nelson kommer seg nesten gjennom. Adrian Pereira slår en tunnel, får den i retur, og der er det 2! Adrian Pereira nok en gang skårer han mot Viking. Og denne gangen så feirer han ikke. Slår han tilbake, han blir værende på banen. Og han setter opp og avslutter. En herlig sekvens. Plukker opp ball her, slår en tunnel inn til Nelson, får den i retur og setter den i nettet. Feirer ikke, Rosenborg leder 2-0. Adrian Pereira gjør sitt andre eliteseriemål. Han har skåret hjemme mot Viking denne sesongen, han har skåret borte mot Viking denne sesongen. Markus Solbakken. Flott ball ut til Slatko Trippic. Det er et godt innlegg. Havner hos Haugen, og her kommer skuddet! I nettveggen. Ja, får på øret her at Rune Rettvik var mannen som fikk gult på Vikingbenken. Slatko Trippic løfter inn, og der er vi nære. Og får en redusering her. Diop som ender den over. Supporterne misfornøyde med Tangvik. Isak Thorvaldsson fortsetter å vinne dueller på topp for Rosenborg. Adek Benro. Vil Dialov Diop inn til Markus Solbakken. Skuddet fra Trippic. Tar en Rosenborg-spiller. Tangvik ut av spill. Får en ekkel sprett og en dupp der. Gult kort til Sander Tangvik, som har drøyd nok. Dynama, Slatko Trippic får den i retur. Det her god rytme. Mange i feltet. Den rett inn til Sander Tangvik. Setter kjapt i gang mot Jayden Nelson. Og han har tempo, Jayden Nelson! Han med seg Isak Thorvaldsson! Og Isak Thorvaldsson! Der det 3! Rosenborg leder 3-0 i Stavanger! Og Thorvaldsson skårer sitt andre! Reist rundt på bortekamp etter bortekamp og fått nedturer. Får seg nå en solid opptur. Dialov Diop som feilberegner. Jane Nelson fører ballen tett inn til seg. Får pirket den fram til Isak Thorvaldsson. Som har selvtillit. Og ikke gjør noen som helst feil.
Det vel Tjallov Diat som da Adrian Pereira inn igjen, og hjørnesparket slås, og så det en tøff duell, og det dømt straffe. Og gult kort til Sander Tangvik, som først gjør en helt enorm redning. Det hans andre. Må etter denne, som klar. Straffe. Spiller Timo. Zlatko Tripic en maskin i disse situasjonene. André Hansen kommer kald fra benken. Zlatko Tripic fra 11 meter kan starte opphentingen. Zlatko Tripic! Etter den, André Hansen! Da setter den hardt langs bakken. Og i nettet resultatene i Oslo. Og nå har de fått troa her på snuoperasjon 11 mot 10. Det betyr jo at hvis resultatet i Oslo står seg. Tantinama, Zlatko Tripic. Har så mange spillere i feltet her nå, Viking. Zlatko Tripic på skudd, og på corner, det en god redning der. Kan det se ut til? Skal vi se. Ja, går via forsvarsspiller. Men corner har de fått. Og så ser dommeren det vi vel strengt tatt så på den reprisen. At det der var jo hverken en redning eller en retningsforandring. Det skuddet gikk direkte ut. Her ser vi det. Ser ikke ut til å være borti noen Rosenborg-spillere på vei ut. I beste fall en lagkamerat, så det var korrekt det. Gå tilbake på det. Bell får gult kortet. Så skårte Adrian Pereira ett i mellomtiden, og så fikk han sitt andre og laget sitt. Zlatko Tripic kan ta skuddet, gjør også det! På corner. André Hansen på den. Snart rapporteres om 9 tilleggsminutter har jeg fått på øret. Det kan fort eskalere og eskalere i hvert fall her. Ole Selnes. Kåret til Vikings beste spiller. Så ut til at det var Langås. Tripic. Og der havner den hos André Hansen. Ser det de 9 som lagt til. Hansen med et langt utkast. Det jo egentlig 3 mål da, som gjelder på 9 minutter. Etter hvert tredje minutt. Samuel Adegbenro får den i retur. Her kommer skuddet! André Hansen tar det som kommer hans vei nå. Solbakken. Det innlegget der glippes det. Og her da
får klarert og får også frispark. Ole Selnes. Så vi har jobbet sammen med André Hansen. Reparerer litt der for Rosenborg siste skansen. Her Tripic sin tur til å få gult. Han har florert med gule kort her I dag. Adek Benro, Langås, Joe Bell, gult kort for Viking. Tangvik allerede utvist, Leo Kornik. Og Santeri Venenen for Rosenborg. Så har Tromsø gjort mål, 3 minutter på overtid I Oslo. Samme Adek Benro. Løftes motsatt, heddes inn igjen. Og nå det tverrliggertreff! Det var håpet som bråste der. Veldig nære. Den måtte ha City. Eller skal de få en nå, Patinama. Tangen igjen til Sande Svensen. Zlatko Tripic. Med et fenomenalt skudd! Bare for å treffe stoppen på under minuttet. Først det Harald Nilsen Tangen fra Klosshold. Drar den opp I tverrleggeren. Så det Zlatko Tripic som banker til. Han blokkeres den. Patinama setter opp en vegg med Zlatko Tripic. Vinner ball tilbake. Det desperasjon her nå, Viking viser. Se på Sverre Nypan da. Nominert til årets unge spiller. Vært litt involvert I dag, men her han rutinert 16-åringen. Skarsheim. Og videre seg på. Han setter inn Rosenborg sitt fjerde. De hater ryggen mot veggen I den andre omgangen her. 10 mot 11. Men de har riddet opp. De hatt marginene på sin side. Og da det videre seg på som får være med på moroa. God ball inn. Man ser ikke det. Går for Viking. Sande Svensen treffer egen lagkamerat. Vi nærmer oss de 9 tillagte. Det blir ytterligere. Sverre Nypan alene igjennom, og han gjør mål. Juvelen som har imponert og charmert I denne sesongen her. Han får æren av å runde det helt, hele av. Som får den æren alene igjennom. Han har marginene på sin side. Men det en god avslutning også, under keeper Gunnarsson. Kontrer inn 2 I, og da det over. Vi spilte 100 minutter her, Viking